Ok, da jeg klart for notat 4 her. Vi skal snakke om hypotesetesting. Så vi skal slutte av det vi liksom står igjen i kapittel 9, og så starte med noen konkrete tester fra kapittel 10 her sånn. Så det vi skal se på bare repetere litt mer og ta en del generelle ting angående hypotesetesting. Og så skal vi se på to typer av tester. Den første blir det vi kaller for en binomisk test, som går på å teste påstander om andeler i populasjoner. Så det typisk en sånn p-parameter. Andel for eller mot et forslag eller noe sånt. Og så det noe som kalles for t-tester for en gjennomsnitt i en populasjon. Og så skal vi til slutt se hvordan vi i praksis bruker Excel til å gjøre sånne tester når vi har konkrete data. Så de første tingene vi gjør her, så det sånn at vi får oppgitt fra et utvalg gjennomsnitt og standardavvik og utvalgsstørrelse og sånt noe. Og så har vi noen teori, lager oss en testobservator og sånt, og avgjør testen. Men i praksis så vil vi sitte med typisk en datafil i Excel, og vi må starte derfra. Så vi skal se på det til slutt, som liksom den virkelige måten å gjøre det på. Så mest av dette vel repetisjon. Vi har en så hvis jeg finner den der, ja. Hypotesetest, så snakker vi om en nullhypotese, som vi gjerne kaller for H0. Det liksom der vi står i utgangspunktet. Og så har vi en alternativ hypotese, som vi gjerne kaller HA. Så vi har H0 og HA. Vi sitter liksom mot hverandre på en måte. Og dette her gjerne den vi vil bevise i gåsøyden i statistisk forstand. Men hvis vi ikke klarer å bevise den, så vil vi holde oss til det. Så ingrediensene for å gjøre en sånn, for å finne en sånn bevis, det var jo også å se på en testobservator. Og det er da generelt en stokastisk variabel. Dere kan tenke konkret på når vi tester for mye, så vil den se ut som dette her. Og den skal ha to egenskaper. Det må være noe vi kan beregne fra et utvalg. Så når vi har dataene, så skal vi kunne finne verdien på den her, som vi typisk vil kalle T. Ja, det er det som generelt kalles dobbelt ved der da. Kanskje litt forvirrende, men det er testobservatoren. Så vi skal kunne beregne en verdi ut fra utvalget. Og når vi tenker på dette her som et eksperiment, så skal vi kunne kjenne sannsynlighetsfordelingen til dobbelt ved hvis H0 er sann. Så vi har sett noen eksempler hvor vi kan bruke for eksempel standard normalfordeling når H0 er sann. Og så ser vi på verdiene som kommer ut, om de da stemmer eller ikke stemmer med en standard normalfordeling. Så det er løst sagt hvordan vi tenker. Så verdiene til testobservatoren, de vil jo finnes et eller annet sted på tallinja. Og vi snakket om et forkastningsområde som vi gjerne kaller for R. R er da for rejection, sannsynligvis, på engelsk. Så vi kan ha et intervall, for eksempel, fra C og så oppover. Det kan være forkastningsområdet. Og vi har sett eksempler hvordan vi bestemmer forkastningsområdet ut fra det vi kaller for et signifikansnivå.
alfa signifikansnivå, det gjerne 0,05 eller 0,01. Så den generelle regeln her da, hvis vi observerer W i forkastningsområdet, så forkaster vi H0 i, på bekostning av H. Så dette her det generelle oppsettet, sånn som vi kikket på det sist. Så vi kan se litt på dette her med ensidig og tosidig test. Hvis vi da bare holder oss til tester for et gjennomsnitt i en populasjon, en my-parameter, så ja, vi kan egentlig stryke nesten. Det vil alltid være en av disse formene her som vi ser på. Enten så sier alternativet at my er mindre enn en gitt verdi, at by er større enn en gitt verdi, eller at den er forskjellig fra en gitt verdi. Så det er de tre formene vi har på alternativet. Så i tilfelle 1 her for eksempel, så hvis vi bruker nå dette som testobservator, så får du en kritisk verdi, sånn som her, som avgrenser forkastningsområdet. Og skal vi se. Ja, i tilfelle 2 egentlig skal vi se. Så passer det med den figuren her sånn. Da vil vi få kritisk retning oppover sånn her. Og hvis testobservatoren vår er denne typen der sånn. Så vil vi forkaste, eller vil vi sette den kritiske grensen definert ved at sannsynligheten for at W skal være større enn den kritiske verdien må være lik alfa. Så må vi regne ut dette, antatt at H0 er sann. Og hvis H0 er sann, så vil vi i det spesielle tilfellet bruke en standard normalfordeling. Da snakker jeg om et stort utvalg og så videre for å bruke disse tilnærmingene. Og så setter vi 0,05 her. Dermed blir C lik det vi har kalt for Z0,05 i det konkrete tilfellet. Så dette kaller vi for et venstresidig alternativ, et høyresidig alternativ og et tosidig alternativ. Er det et tosidig alternativ, så må vi ta den alfasannsynligheten og fordele på begge sider. Så da får jeg jeg får to kritiske verdier da. Vi kaller for C der og D der. Og så må vi fordele alfa halve sannsynlighet på begge sidene. Så da får du da selvfølgelig sett alfa halve, så lenge standard normal er fordelingen for testobservator. Så alt dette her er vel ting vi har vært borti litt grann før da. Ja, se litt grann om akkurat formen på nullhypotesen. Det kan være litt grann forvirrende. Så dere vil se når dere, hvis dere leser statistikkbøker og sånt nå, så ser dere og brukt om hverandre disse to formene her. Så alternativhypotesen er den samme. Den sier bare at my er større enn en gitt verdi my 0. Så dette er et konkret tall, det kan være 20 for eksempel. Og alternativet sier at my er større enn 20 da.
Og så spørsmålet, hvordan skal nullhypotesen se ut da? Jo, det logiske på en måte at hvis vi ikke kan bevise alternativet, så tror vi heller på det motsatte, og det motsatte av mye lik eller mye større enn 20, det jo det der. Så sånn logisk sett så det kanskje litt enklere å tenke på den formen her sånn. Så selv om vi ikke klarer å bevise at mye er større enn 20, så det ikke logisk sett noen grunn til at vi skal tro akkurat at mye er 20. Det det som ideen her, men teknisk sett så kommer ikke dette her til å spille noen rolle, fordi vi sier vi regner mye av regningen vi gjør her, den gjør vi under antakelsen at H0 er sann, og når vi gjør det, så setter vi da går vi til det på en måte det ekstreme tilfellet uansett. Så i begge tilfeller her sånn, så regner vi da, hvis H0 er sann, så regner vi som om dette er tilfellet. Og så setter vi ja, så begynner vi å regne på disse kritiske verdiene og sånt. Så dere kan egentlig velge, når dere formulerer en nullhypotese, så er begge disse to riktige egentlig. Ja. Så det var raskt og greit. Det generelle som jeg tenkte å si. Så det avslutter vel egentlig i kapittel 9, tenker jeg. Så skal vi starte forsiktig på kapittel 10. Da begynner vi å se på mer konkrete tester. Så vil dere kjenne igjen disse her generelle ideene i det. Så det første, det litt vanskelig å se på disse slidene her, for nå står det plutselig et typisk eksempel, men det da en header her oppe, som heter binomisk test, eller test for andel i populasjon. Så da vi i starten på kapittel 10. Så dette her går på å teste, hvis du har en populasjon av en stor gruppe, av noen slags objekter, mennesker eller whatever. Og så vi interessert i en andel av disse her sånn, som har en eller annen egenskap. Og naturligvis så vil vi da ikke kunne observere hele populasjonen. Vi kan observere kun et utvalg av størrelse n. Og så ser vi at ja, la oss si n0 av disse har akkurat den egenskapen der sånn. Så vi lager et estimat på p som blir bare andelen i utvalget da. Dette har vi sett før. Vi har brukt dette blant annet til å lage konfidensintervall for p-parameteren i kapittel 8, tenker jeg. Så det den generelle situasjonen. Vi vil nå prøve å bruke den p-parameteren her sånn til å teste, til å lage en testobservator for hypoteser angående p. Så eksempel her sånn, det et nylig opprettet parti som heter Skriftlig Forkleparti. De har bare én sak, og det at flere, de ønsker oss flere vil bruke forkler med påtrykt tekst. Så det veldig sært parti, men de har likevel klart å få 17% ved forrige valg, så det har sikkert en veldig heftig valgkamp da. Men litt senere nå så det en meningsmåling som kanskje indikerer at lufta i ferd med å gå litt ut av ballongen. De tapper seg kanskje litt på realpolitikk og andre saker. I hvert fall så det bare 13% i et utvalg på 1500 som sier at de nå vil stemme på dette partiet.
Så da spørsmålet her. Vi observerer pH lik 0,13 nå. Så vi snakker ofte om prosenter her, men disse andelene og estimatene, de ligger da mellom 0 og 1. Så når vi sier 0,13, så er det... Ja, det er regnet ut sånn. Hvis du ganger det med 100, så får du prosent, selvfølgelig. Så har du 0, 1, og her er 0,13, som er utvalgsestimatet, men her er, ja, her i sted er 0,17, som var den faktiske oppslutningen i valget sist. Så er spørsmålet, kan det tenkes at dette her bare er en tilfeldighet, at faktisk de har samme popularitet fortsatt, men at dette bare var en tilfeldighet i utvalget? Eller er dette et signifikant signal om at politikken deres er litt for enkel? Det vil si at de taper oppslutning. Så det er klart vi kan besvare det spørsmålet her litt på to ulike måter. Vi kan jo lage oss et konfidensintervall for P, sånn som P er nå, og så ser vi hvor er det da sannsynlig at P havner. Eller så kan vi teste, lage en hypotesetest, som er liksom den nye måten vår å gjøre det på. Så vi skal gjøre begge deler nå, og så ser vi hva vi kan lære av det. Så, ja. Hypotesene, hvis vi gjør det sånn, så blir jo H0 at P er som før, 0,17. Og alternativet, ja, hvis vi i utgangspunktet ikke kjente utvalgsresultatet, vi vil jo bare teste om noe har forandret seg, så vil vi sette et tosidig alternativ her sånn. Så det er egentlig sånn vi bør gjøre det. Vi bør lage oss en hypotese først, før vi ser hva dataene sier. Det er litt metodisk uheldig hvis vi kikker på dataene og finner at her har det vært en i hvert fall en nedgang i utvalget til 0,13 og så formulere hypotese om nedgang basert på det. Så det er et lite sidespor, men gjerne formulere hypotesene først før du ser resultatet av et utvalgsundersøkelse. Ok, så la oss se på konfidensintervall først. Vi har kjekke formler for dette her sånn, fra kapittel 8 og fra notat 2. Det er bare å sette inn i dette her. Dere kjenner igjen formelen. Du tar estimatet, så får du pluss minus et sett alfa halve, og så en sånn magisk kvadratrot der. Og her er 0,13, her er 0,17, og konfidensintervallet det blir altså fra ca. 11,3% til 14,7%, så noe sånt som dette. Nå har vi et 95% konfidensintervall der. Det betyr at vi, så intuitivt, da tror vi at P må ligge her et eller annet sted. Og det at P er så høy som 0,17 virker helt usannsynlig her nå, ut fra konfidensintervall. Så bare ut fra bildet her sånn, så vil vi på en måte forkaste nullhypotesen om at P er 0,17. Så konfidensintervallet og testene, det gir oss veldig mye av samme informasjon, men når vi tester så har vi kanskje litt mer tydelig styring på beslutningene da.
Så vi skal gjøre det også. Vi skal bare gå gjennom veldig forsiktig her. Utlede en testobservator for å teste ja, for å gjøre hypoteser om en sånn andel I en populasjon. Så da bare gjør vi litt grann generelt her nå først. Tenker også at vi har en svær populasjon med to typer objekter. Og vi vil se på den parameteren som beskriver andelen av type A-objekter I dette her sånn. Og så har vi en generell hypotese her nå som sier at ok, det påstår at P lik P0 og alternativet for eksempel tosidig sier at nei, P I hvert fall ikke lik P0, den noe forskjellig fra det. Så problemet her selvfølgelig vi klarer ikke å finne P-en selv, fordi det for mange objekter her. Det for dyrt å sjekke hele populasjonen. Så vi ser på et utvalg av størrelse N. Tenker vi at vi velger tilfeldig nå fra populasjonen her sånn, og så kommer de ut som enten A eller B I utvalget vårt. Og så teller vi opp. Skal vi se hva jeg har gjort her. Jo, jeg lar K være antall A I utvalget. Så noen av disse blir B-er. Her en B. Men her var en A. Og så teller jeg opp antall K som jeg får I utvalget. Og det klart at P hat her sånn blir da K delt på N. Og så kan jeg tenke på vanligvis har vi tenkt på P hat som bare et tall, altså en observert verdi, men vi kan også tenke på P hat som en stokastisk variabel. Så jeg tenker på dette utvalget her som et slags eksperiment, og så vil jeg snakke om sannsynlighetsfordelingen til P hat. Og det ikke så komplisert egentlig. Vi må gjøre en liten ekstra antakelse her sånn. Vi må anta at utvalget vårt litt grann stort. Det vil si at om jeg tar n ganger p0 ganger 1 minus p0, så må jeg ha minst 5 på den. Husker dere, det sikkert vanskelig, men om dere husker hvor den antakelsen kom inn, det brukte dere I statistikk 1 blant annet. Saken her at den K-en her sånn, hvis du tenker på den, hva slags sannsynlighetsfordeling har den? Jo, du har et svært antall objekter her sånn, kanskje flere hundre tusen, og så trekker du ut 100 eller noe sånt, og så ender de opp enten som A eller B. Så du har to muligheter, og så sier vi at vi trekker tilfeldig her sånn, så da blir det noen A-er og noen B-er, men sannsynligheten for å få en A vil jo være lik andelen P her sånn. Så hvis det 25% røykere I Norge, og du trekker tilfeldige personer, så vil sannsynligheten for å trekke ut en røyker være 0,25 I hver trekning. Og hvis du gjør dette helt tilfeldig, så blir det også uavhengig om du trakk en røyker I det som nummer 13, så vil nummer 14 ha samme sannsynlighet for å fortsatt være en røyker. Med veldig god tilnærmelse. Det kan klart begynne å krangle på at okay, nå trakk jeg ut en røyker, så nå har andelen røykere I det som igjen av utvalget gått litt igjen. Men I praksis så blir det den samme. Så K blir da, som vi ser, binomisk.
med n lik utvalgsstørrelsen og p lik den ukjente parameteren her sånn. Og så kommer den antagelsen som vi så på der. Dette her, det en antagelse som gjør at vi kan tilnærme binomisk fordeling med normalfordeling. Ok. Så husker det, så en binomisk fordeling med veldig mange forskjellige muligheter. Ja, så det egentlig en diskret fordeling. Men hvis det blir mange nok av disse her sånn, så kan du til slutt tilnærme med en normal fordeling. Vi gjorde litt av det i statistikk 1, husker jeg, på noen oppgaver og sånt. Og kravet for å kunne gjøre det var akkurat dette her. Så du må ha litt stort utvalg, men dette kan vi se. Det trenger ikke være så veldig stort før dette går bra. Ok, så hvis K er nær normal, så betyr det også at om jeg tar K deler på N, eller 1 over N ganger K, ja, ta en normal variabel og gange med et fasthold, det blir fortsatt en normal variabel, og dette er jo lik P halvt. Så vi trenger ikke å gå veldig i detalj med alt dette her. Vi kan regne ut altså forventet verdi på p-hat. Finner at den blir, hvis h0 er sant, så blir det rett og slett p0. Og variansen til p-hat, den blir dette her, hvis h0 er sant. Så bare la det passere hvis dere ikke henger med på detaljene her sånn. Det er ikke så viktig. Akkurat denne utledningen her sånn. Men konklusjonen her sånn da blir at p hat ender opp som normalfordelt, og vi kan finne forventningsverdi og standardavvik. Da kan vi også standardisere p hat og få en standard normalvariabel til slutt. Og det er det vi helst vil ha, for det er så enkelt å jobbe med, fordi vi har disse tabellene og sånt. Så vi får den karen der, som vi til slutt da kaller for Z, fordi det er en standard normal variabel. Så det var en litt sånn teknisk og høytflyvende utledning, men konklusjonen her blir at hvis H0 er sann, altså hvis dette er sant, så kan vi se på det dyret her sånn, og det skal da bli standard normalfordelt. Og da vet vi jo hvordan vi finner kritiske verdier for testen. Så for eksempel har vi en tosidig test, sånn som her. Så vil vi jo forkaste, skal vi se, her skal det stå H1, eller HA selvfølgelig. Så alternativet er tosidig. Da vil vi jo forkaste H0 litt til fordel for denne, hvis P-hat enten er mye større enn P0, eller mye mindre enn P0. Og det betyr at enten Z er en del mindre enn 0, eller en del større enn 0. Så når du ser på Z-verdiene, så er det bare å si, ok, hvis min alfa nå skal være 0,05, så må jeg sette grenser her. Jeg tåler 0,025 der, og 0,025 der. Så da får jeg kritiske verdier her, som blir 1,96, det er altså Z alfa halve i det tilfellet, og
minus 1,96 her. Og er det tosidige tester, hvis alternativet peker oppover, så må jeg forkaste bare hvis jeg får en stor Z-verdi, større enn Z-alfa. Og er alternativet nedenfor P0, så må jeg se en relativt liten Z-ops, det vil si mindre enn minus Z-alfa. Så til å begynne med så kan dere godt bare ta det her som en slags kokebok for å gjøre det, men det skader jo ikke om dere forstår bakgrunnen her sånn. Så la oss avgjøre dette testeksempelet fra valgkampen og fra Skriftlig Folkeparti. Vi skal ha alfa lik 0,05. Og ja. N er 1500, p-hat 0,013. Så det vi starter med hypotesene, og så ser vi på kritiske verdier ut fra hvordan hypotesene ser ut. Så de kritiske grensene blir altså pluss minus 1,96. Og så er det bare å finne observert sett og se om den ligger utenfor disse to grensene. Så observert sett, det blir altså p-hat 0,13 minus p0. Og så den p0 ganger 1 minus p0 delt på n og kvadratroten av det. Og svaret til slutt blir minus 4,12. Og du ser at det er langt, langt nedenfor kritiske grense. Så vi får en klar forkastning av H0. Så hvis dette er et representativt utvalg av velgere, så har vi en veldig klar indikasjon på at dette partiet har ikke 0,17 i oppslutning lenger i befolkningen. Dette her, det er bare å gjøre noen oppgaver med dette her sånn, så kommer du til å få til det greit. Vi skal se litt på det som vi ser av dette eksempelet, som dere har sett sikkert i noen oppgaver til forrige uke også. Dette er at tester og konfidensintervall, de gir oss til dels noe samme informasjonen. Så hvis du ser på formelen for det konfidensintervallet vi brukte, nå har jeg tatt vekk tegningen her sånn. Vi hadde 0,17 her sånn, og så hadde vi 0,13 der, og så hadde vi grensene for konfidensintervallet her, så nedre grense og øvre grense her. Og så sa jeg bare at ok, 0,17 som er lik P0 fra nullhypotesen. Den ligger ikke i intervallet. Og da tolker vi det som at da er det ja. Vi sier noe sånt som P er neppe lik 0,17, det vil si vi forkaster den nullhypotesen der. Og foreløpig så har vi gjort det på litt sånn intuitivt grunnlag, bare fordi at, ja, sånn som vi tolker konfidensintervallet. Men du kan se på, hvis du skriver ut hva betyr dette her sånn, jo det betyr
Ja, det betyr enten at 0,17 under den øvre eller under den nedre grensen I intervallet som står her, eller at sånn som det så ut der da, 0,17 større enn det øvre grensen I intervallet. Så vi kan regne litt på det, så vil du se at det svarer så å si 100% til det forkastningskravet at Z observert ligger utenfor pluss minus Z alfa holdet. Så la oss bare generelt ta utgangspunkt I den til venstre der, kanskje. Så tillater jeg meg bare å skrive den kvadratroten uten å fylle inn der. Bare skal stå p-hat ganger 1 minus p-hat på roten av n der, men jeg orker ikke å skrive alt det. Den kommer til å stå sånn hele tiden. Ja, regne litt på dette her. Vi kan trekke fra 0,17 på begge sider, og så kan vi legge til... Ja, dere regner om dette her sånn, så får dere at det står Z alfa halve ganger kvadratroten av noe mindre enn p hat minus 0,17. Og så kan vi dele på den kvadratroten. Det et positivt tal, så hvis vi deler på det, så kommer vi til å beholde ulikheten. Så da står det Z alfa halve mindre enn p hat minus 0,17 delt på og nå kommer jeg til å sette inn her p hat ganger 1 minus p hat delt på n. Og da ser du at det som står på høyre side her sånn, det ok, nesten sett obs. Og så kan du ta, så derfor, dette jo det ene forkastningskravet til H0, ikke sant? At sette opp seg over den øvre kritiske. Det var utledet ut fra det ene tilfellet her sånn. Og så kan du ta det andre der og regne på samme måten og få den der. Så ser dere konkret at det at P0 ikke I konfidensintervallet, det så å si identisk det samme som å si at sett opp seg utenfor de kritiske verdiene. Ja, så ta dere en kopp kaffe og så pusler litt med dette her sånn, så finner dere ut av det. Så I praksis så betyr dette her at vi veldig ofte når du driver statistikk og driver med data og sånt nå, så vil du ofte bare se på konfidensintervaller. Du kan få Excel for eksempel til å regne ut konfidensintervaller for deg. Kikke på de, ser du dette her sånn, her var det 0,14 her sånn, ikke sant? Og dette 0,17. Så ja, da sier du, ok, her trenger vi ikke å gå til noe formell test. Det helt klart at p-parameteren kan ikke være 0,17. Så vi bruker dette her litt I praksis også. Så. Jeg tenker meg, når vi kommer, ja. Det en sånn misforhold mellom klokkene her, men det et veldig fint sted å ta pause på her nå. Så jeg tror vi tar oss 15 minutter her.